Hei, jeg heter Geir Ugland Jakobsen. Jeg er partileder i Norgesdemokraterna. 13. januar 2024 er det mange år siden en viktig mann i norsk historie døde, nemlig Christian Magnus Falsen. Det er nesten 200 år siden han døde, men han ble kalt den norske grunnlovens far, og det vil vi gjerne markere. Det er viktig at ikke store personer som Falsen går helt i glemmeboken. Så her, på gamlebyen Gravlund, vil vi holde en markering 13. januar 2024 i regi av Norgesdemokraterna, og dere er velkommen til å være med og markere dødsdagen for Christian Magnus Falsen, samtidig som vi minnes alt han har gjort for Norge. Så jeg håper å se flere her da, og i mellomtiden så ønsker jeg alle et riktig godt nytt år.